Jeg fant litt gamle billetter, da. Det er jo litt gøy. Ja. Kanskje vi finner noen kule, eller jeg har tatt frem noen bort dit da. Flora Tallinn, ja, det... UEFA Cup, når det eksisterte. Kjøpte vel to Remi Hamre fra Flora Tallinn. Som putta mye mål i... I Estland, og Estland. Ikke i Norge. Ikke i Norge, nei. Som mange andre. Bønna blir grønna det! De rike kan ikke like det! De slipskledde blir litt redde! Gode gamle dager, ja. Ja, gamle, gamle dager. Og det er det vi skal snakke om i dag, er da... Gode gamle dager til Vålerenga, ja. Og da kan vi bare ønske velkommen til en ny retroball-episode, hvor vi er da på besøk hos Sondre, min barndomskompis, som er da, som dere ser, Vålerenga-patriot. Så kan du ikke fortelle litt om dine første minner med Enga, da? Ja. ja, da, det første jeg har, er, da var jeg liten, det var på Bislett. Det eneste jeg husker er at det var mot et gult lag, så har jeg funnet ut... Senere at det var ikke Lillestrøm, men at det var Moss. Så det er min første match i hvert fall. Skjønte jo ikke så mye av fotball da var jeg vel 5 år eller noe. Ok, ja, det er relativt tidlig. Ja, så det er tidlig. Så det var, men jeg synes det var gøy med tribunen og alt livet og røret rundt da. Så ble jeg tiltrukket av det. Så ville jo mye tilbake, men det ble ikke så jævlig mange... Det går fint. Det ble ikke så veldig mange flere matcher før man ble litt eldre, men jeg var vel på litt her og litt der, men så tok det seg opp i 2001-2002 i hvert fall. Og så 2003, da var det mye... Da ble det mye billetter fra 2003, faktisk. Nye fra 2003? Ja. Og da skal vi se hva er det vi har her, for du... Ja, vi kan begynne med kanskje den kuleste av dem alle, da. Den kuleste av dem alle, og da står det her Vålerenga Sandefjord, Valhall, fotballhall, 22. november 2003. Ja, og det er jo da en affære... Det er en stor dag. Stor dag, og vi har drakta her. Kan du fortelle om hva som skjedde i Valhall den dagen? Jo, det er min første drakt i Valhall den dagen. Det var jo, hele klubben sto jo, livet sto på spill, faktisk, rett og slett. Med kvalik fra tippeligaen til første divisjon. Hadde vel 0-0 borte i Sandefjord, og så ble det full hall i Valhall. Overfull vel, vil vel mange si. Og en helt sinnssyk kamp med, som endte 5-3 da, til slutt. Til Vålerenga, heldigvis. Så den, klubben ble redda, og eliteseriekontrakten ble redda. Og du fikk tippeligaen, som det heter. Og du fikk en ganske... Det var en intens opplevelse i hallen der. Det var en intens opplevelse. Da var jeg vel 11 år da. Og det er fortsatt det sykeste jeg har vært med på innen fotball. Så du føler den ennå? Ja, den føler jeg ennå. Man gikk jo da fra dette her nedrykksdrama til å kjempe mer mot toppen. Da. Så da går vi da... Nå må du hjelpe meg litt her. Da skal vi vel hit da. Vi skal hit? Det der? Fortsatt Nike. Fortsatt Nike, ok. Så da går vi til 2004, mener jeg. 2004, så ja. Det er 2004-sesongen. Den varte vel i 2005 også, den drakta her. Men den er fra 2004. Nummer 25, det er? Det var Ardian Gashi. Det var Ardian Gashi, ja. Han var en stor favoritt da, en gang i tiden. Din favorittspiller på Enga? Ja, blant flere det var. Men han var, jeg likte han veldig godt da, ja. Her har vi også det gamle tippeliga-patchen. Sånne det har man ikke lenger. Dessverre. Nei, og det er jo kulere med det feltstoffet. Ja. Så den er fin. Føles litt mer ekte. Men hva skjedde denne sesongen? Det er vi jo litt gira på å vite. 2004, vi har noe program fra denne sesongen også. Det begynte vel ganske bra. Ja, for det var vel... Oi, nå får vi se hva vi har her da. Jeg kan begynne med den. Du kan begynne med den. Og her har vi Steffen Iversen. Steffen Iversen, han kom jo på sommeren i 2004. Ja, hvor kom han fra? Oi, her har du faktisk... Dette er et kampprogram. Det står sikkert inni. Det kan være. Her er det i hvert fall kampprogram fra Vålerenga Lillestrøm. Ja. 28. august 2004, Ullevål stadion. 2-0 til Vålerenga står det her. Ja. Og her tror jeg du faktisk har markert spillerne som spilte. Det tror jeg. Så da ser vi der Arne Gautur Arason. Mm. David Brokken. Erik Hagen. Ja. Panserhagen. Freddy Dos Santos. Per Egil Swift, Morten Berre, klan nummer 12 da.
Thomas Holm, Steffen Iversen nummer 16, Kjetil Wæler, Ardian Gashi og Daniel Fredheim Holm, ja. Som var da på Vålerenga. Skal vi ta Lillesund-spilleren, eller vi dropper det i dag? Nei, det trenger ikke. Vi trenger ikke det. Nei, ikke det vil vi ikke snakke om. Nei, ok. Ja. Men han kom inn og... Han kom inn på sommeren og snudde alt rundt omtrent, virket det som. Det ble jo bare fullstendig baluba i hele klubben, både i klubben og utenfor. Og utsolgte stadioner i hver runde nesten omtrent. Så var det mye mer liv da i norsk fotball på den tiden. Så Vålerenga vant, og det gikk jævlig bra hele veien egentlig. Og så skulle hele serien avgjøres i siste runde. Mot Rosenborg. Rosenborg da, som de lå helt likt da, på poeng. Og målforskjell også lik. Rosenborg skulle spille mot Lyn, selvfølgelig. I siste runde, vi spilte mot Stabæk, som er her. Og da har vi det kampprogrammet her med... Han ser ut som en gudsfigur her, eller? Han ble jo en gudsfigur, i Vålerenga. Men det er jo ganske kult der, og her har vi også billetten da. Ja, fra siste der. Ja, og det er den samme, vi hører til samme drakt der. VIF Stabæk, og da er vi på 30. oktober 2004. Ja, tidlig serieslutt på den tiden. Tippeligaen 2004, det er kult. Så da er det da, sånn som vi sa, Vålerenga møter Stabæk, Rosenborg møter Lyn, og det er likt på poeng. Ja. Men målforskjellen er det som gjør at... Det blir drama til siste slutt, og da følger disse lagene hverandre... Følger hverandre opp og ned hele veien. Ja. Og hva skjedde? Hvordan var livet på tribunen? Hvordan var det dette påvirket atmosfæren? Ullevål... Jeg tror aldri jeg har vært på Ullevål så full som han var da. Ja. Hvis Ullevål noen gang har vært overfylt, så tror jeg den dagen kan det ha vært det. Ja. For det var ikke ett sete ledig. Og det var... Det var ekstremt liv. Klanen var helt sinnssyk på langsida. Da stod vi på langsida. Vestbredden, som det het. Stod du der, eller var det? Jeg sto i Cola-svingen. Cola-svingen, ja. Gode gamle. Har noe sesongkort fra Cola-svingen, faktisk. Ok, ja. Ja. Men, kan du kanskje se på det etterpå? Det kan vi gjøre. Sesongkort, Cola nedre 2007. Ja, Sondre. Ja. Men nei, så det var det jeg ledet 1-0, 2-0, Rosenborg ledet 1-0, 2-0, og så var det vel 15 minutter igjen, og så bare tok det helt av. Lyn skåret plutselig, og så ledet Vålerenga serien, og så skåret Vålerenga 2-0, og så ledet vi serien med 2 mål. Ok. Og så skåret Rosenborg plutselig, ja det ble 5-2 eller noe på Trondheim til slutt. Og Kjetil Rekdal hadde jo holdt en lag i pausen på Ullevål. Så Vålerenga fikk jo avslutte etter Rosenborg da. Ok, ja. Så vi hadde jo litt tid etter at den matchen var ferdig. For hvis det skulle være å spille på resultat, kanskje? Riktig. Ja. Ringreven. Så, jeg husker altså livet på stadion på 2-0 og 3-0. Det var så elektrisk at... det var helt hinsides. Folk sto på hendene og klappet med beina i været. Det var helt lattelig. Jeg tror ikke jeg får oppleve noe sånt igjen, men det håper jeg, for det var helt sinnssykt. Men det endte? Det endte jo til slutt da, men jeg dro som vi vant. Vi vant, men det var en supersjanse på slutten. Man fikk ikke noen målforskjellinger, på flere skorer av mål. Ja, ja. Så det var... Flere skorer av mål. Så det var en situasjon der på slutten. Morten Berre, gode ringreven, han var alene med Espen Knudsen. Og det husker du den situasjonen, at nå går det nesten, nå går det nesten, nå går det nesten? Helt... Nei, da var tidene sukk i hele Oslo, tror jeg. Men uansett, det var... Det var en festesong allikevel, da. Ja. Så det var jo... Alle de gutta ble jo helter. Selv om det bare ble sølv. Men er det her jeg liksom ser som det gamle Vålerenga-laget, da? Med Morten Berre og gutta og krutt, da? Ja, det er jo good times, ja. De årene der. Kan du ikke fortelle litt om den sesongen hvor man 2005, faktisk vant gullet, da? Altså, det var en helt annen type sesong. Ja. Vålerenga var favoritter og spilte egentlig ikke så bra fotball. Det var liksom ikke den samme fest. Oppadgående hypen da. Ja. Men fikk resultater og holdt seg i toppen. Og var med helt til slutt da. Så det sto mellom Vålerenga start til slutt. Vålerenga tapte vel alle kampene på høsten nesten. Eller vant ikke på mange matcher. Så det var en ordentlig dårlig høstsesong da. Men så kom vi til siste serierunde igjen, samme på nytt. Alt skal avgjøres.
I en kamp, og Start spiller mot Fredrikstad på nede i Kristiansand, og Vålerenga I Skien mot Odd. Men var det så at Fredrikstad holdt på å rykke ned, eller? Fredrikstad holdt på å rykke ned. Ja. Så det var en ekstra dimensjon I det der nede, da. Mm. Men, ja, og det, siste, det var jo masse dramatikk I siste runde også. Spesielt nede I Kristiansand med offside og dommer som ikke fulgte helt med og takk for det ja, det har vel vært litt sånn fokus på den situasjonen men blir fortsatt ikke helt klok på den nei. Men omsider man vinner og da blir det feiring man vinner og det var jo helt sinnssykt det var gøy men du føler kanskje at det var det året før man skulle ha vunnet eller litt altså, hvis de hadde vunnet, for da var det på hjemmebane også I siste runde, og så var det mot Rosenborg, og det var litt mer sånn, da var Vålerenga start I 2005 på en måte da, som kom fra Kvalik året før, og plutselig var vi oppe, og så kom Steffen Iversen og Arason, tidligere Rosenborg-spillere begge to, det var så fest på, rundt Vålerenga da, I hele Oslo, folk, det var rift om billetter og køer før match, og det var hele, ville tilstander. Men etablerer man seg I toppen da, etter disse, nå, skal vi, nå var det jo 2004-2005, og så hva skjer videre? Hvor går vi videre her, på, hvis vi skal se på draftmessig? Altså, man etablerte seg jo litt I toppen da, med bronsje 06, og så gikk det jo litt gærent etter det, men... Men nå hadde vi jo den I to sesonger, den vi nettopp så på nå, hvor går vi videre enn da? Ja, da blir det 2006 altså, da. Så den, men den varte ganske lenge. Er ikke den da? Jo, den skal vi til, for den var I 06. Jeg tror den fra 06. Ja, jeg mener 07 det. 07 og 08, faktisk. Ja, ja, ja. Der skal jeg ta den? Ja, på en måte. Og da har vi jo da det... Det her jo det der total 90-designet, da. Konseptet, ja. Ja. Som, som Ja. Entra så, bak. Entra bak. Også I sånn padding eller stoff. Stoff, ikke sånn vinyl som det ikke pleier å være. Ikke vinyl, flat. Ja. Og det jo også den... Litt bedre følelse. Ja, det det. Og det jo den foran her også. Og se mye. Og jeg synes jo, altså, vi kan jo, vi kommer jo kanskje til det etterpå, at det, disse her jo mye cleanere. Ja, men hadde, de kulere. Det, spilte de med så lite sponsorer da? Nei, det var vel noen på ryggen og sånt. Litt mer på ryggen. Men hvis ikke, du kan holde den, så ikke, synes jeg jo det... Her har vi en bortedrakt. Kan du ikke fortelle litt om den? For den jo litt annerledes farger igjen. Det jo hvit og grønn. Ja, den jo hvit og grønn, og den grønnfargen, den kom jo, I hvert fall for meg, på den tiden, kom litt overraskende inn. Ja. Men så lærte man jo at Vålerenga hadde jo grønne drakter først I starten, I oppstarten, da de ble stiftet. Så det der den grønnfargen kommer inn, da. Riktig. Det en historisk... Så jeg synes jo det en jævla fin drakt, da. Ja, ja. Begge to. Jeg liker jo grønt. Hvit og grønn der, så jeg veldig glad jeg kjøpte den. Mm. Hva skjer I denne perioden? Jeg ser jo at det en cupfinalebillett. Perioden er jo litt forskjellig. Her, Stabæk, Vålerenga. Ja, det på slutten av den perioden. Det på slutten, men ok. Vi, har, ja, vi hadde bransje I 06, da 07 var det vel noe 7. Plass eller noe. Det var vel da... Den klassiske Vålerenga-posisjonen, eller den plassen? Var I 06 I Rekdal ikke gadde å reise rundt og bli pisset på lenger, tror jeg. Ja, det vet du bedre enn meg. Så tok Petter Myhr over og lagde bra, fikk bransje, og så gikk det vel litt dårlig. Men så kom vi 08. Det var jo Martin Andresen og cupfinale da. Ja, og det var jo den billetten her da. Eller? Ja, den fra cupfinalen mot Stabæk. Stabæk mot sine egne, på en måte. Åja, var det det da? Ja? Stabæk vant jo gull I 2008. Ok, så da spilte man mot seriemesteren faktisk, med Allan Sinjo, Nansko, Gunnarsson. Hva annet hadde vi hatt? Chippen? Chippen, Williamson, ja. Var det, du får... Ja, det var litt forskjellig. Det var I hvert fall en ordentlig bra Stabæk-lag. Janne Jønsson? Nei. Janne Jensson, ja. Ja. Ja, men vi skal snakke om Vålerenga. Så de vant jo serien mot Vålerenga på Nadderud to uker før eller noe sånt. Mm. Slo Vålerenga 6-2 og lagde jo en egen sang med 6-2, 6-2, bla bla bla. Og hadde sikkert feiret fra seg I to uker, og så skulle vi møte dem I cupfinalen, og... Da vant Vålerenga 4-1. Det var jo det vi kaller for pissing. Å ja, det var det. I den matchen, hvis det lov å si. Ja, da hadde jeg lov det. Med Moa og... Moa, ja. Jeg synes jeg så her, han ligger her, da. Her, ja. Der har vi Moa. Der har vi Moa. Og dette kammagasinet fra 2008, så det litt gøy. Og da kan vi jo se hvilket lag det vi har I 2008 her. Ja. Troy Perkins, Allan Jepsen, André Muri, Freddy Doss... Fredheim Mål, Martin Andresen selvfølgelig. Mm-hmm. Lars Iver Strand, Det var første signeret til Martin Andresen. Bengt Seternes. Ja. Dan Thomassen.
Mohamed Fella, Rune Lange, Kristoffer Hæstad som da har ja, da hadde gått fra start. Da hadde gått fra start, Ronny Jonsen som ble av en bauta, var han ikke det? Han var klassespiller. Ja, han var klassespiller, Kjetil Wæler, og så har vi Moa, Bojan, Saic, ja. Skuddfinta. Ja, Harmet Singh, Fredrik Karlsson, Øyvind Boltoff. Øyvind Boltoff jo en gammel kriger da. Gunnar Thorvaldsson, ja. Dette jo faktisk kampprogrammet mot Bodø-Glimt. Ja. Så da har vi Moa her med den. Da hører vi egentlig disse sammen, da, kan vi si. Ja, det kan vi si. Moa og Fredheim Holm var det som herja I den cupfinalen. Det var det, ja. Skåret 1, 2, 3, 4. 4-1 ja. Vant vi. Mm. Så det var jo stort, da. Det også en heftig opplevelse, men 0-3 kampen, den... Det det verste jeg har vært med på. Det Sandefjord kampen du snakker om. Men det siste titlen, eller? Siste trofé? Siste trofé, så... Ja, vi har jo masse fotballhistorier, mye drakter, mye barndomsminner her, så jeg må jo bare si... Det jo et lite barn- og ungdomsverk, faktisk. Ja, det det. Så jeg må jo bare si tusen takk for at du har tatt meg inn I ditt Vålerenga-univers. Ja, ja, jo, bare hyggelig. Det var gøy å være med. Ja, så vil vi jo takke dere seerne for følge og håper at dere likte dette her. Jeg synes det var kjempegøy å høre historiene til Sondre og se alle disse draktene, kampprogrammene, billetter. Så det bare å følge oss videre, og så vil det komme mer innhold etter hvert, og vi ønsker da godt nyttår. Godt nyttår. Mm. Og så, på Vålerengas del, så blir det 7. plass. Vi får jo ta alt I år igjen neste år, vi da. I år tar dere alt, og det blir... Det blir gull og grønne skoger. Det bra.